ja, i går, i dag, til evig tid, den samme Jesus er. Han hjelper hver og en som er i nød. Ja, de sårede og sønderknuste hjerter er han nær. Ja, han vekker sjelen opp fra syndens død. Ja, han lever, ja, han lever, kan aldri dø igjen. Han ber for deg som strever, ja, til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og klar fremveller fra hans år. Så den som tror, en herlig frelse får. Ja, de hungrige han metter, og den svake kraften får. Mismodige blir fylt med seiersang. Ja, de blinde ser, de døve hører, og de lamme går, for de bryter ut i jubel gang på gang. Ja, han lever, ja, han lever, kan aldri dø igjen. Ja, han ber til leid som strever, ja, til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og klar fremveller fra hans år. Så den som tror, en evig frelse får. Ja, Guds nådegaver deles ut til den som inte tar. Ja, de nyter frukten i fra Kanans land. Ja, fra helligdommen oljen flyter til de tomme kar. Ja, de bryter det i jubel gang på gang. Ja, han lever, ja, han lever, kan aldri dø igjen. For han ber til deg som strever, ja, til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og klar fremveller fra hans år. Så den som tror, en herlig frelse får. Ja, det er første påskedag. Jesus lever. Og vi ønsker deg velkommen til denne sendingen fra pinsemenigheten Betania i Larvik. Vi ser frem til å være sammen med deg disse minuttene og feire første påskedag. Skal vi be litt sammen? Takker deg, Jesus, for du lever. Du døde. Du gav ditt liv for oss mennesker. Men takk at du sto opp igjen, du brøt dødens lenker. Og takk at vi får feire dette, denne første påskedag også. Takk at du er her sammen med oss, og du velsigner i rikelig mål. Og velsign alle som sitter rundt om i hjemmene sine og lytter til og ser på denne sendingen. Amen. For i ensomme stunder, ja, jeg gråter ibland. Ja, jeg tenker på år som jeg hastigt forsvant. Men i ungdommens dager, ja, jeg tankeløs var. For jeg skulle ha lyttet
til min mor og min far. Ja, jeg aldri kan glemme, nei, den tid som har gått. For minner der hjemme, ja, i stort og i små. For om jeg kunne leve, ja, mitt liv om igjen. For da skulle jeg gitt det til Jesus, min venn. Ja, jeg meningsløst vandret, ja, jeg virret omkring. Og hele min framtid, nei, den ga meg ingenting. Men så hørte jeg mors bønn, ja, så stille og nær. For mitt elskede barn vet, ja, hvor Gud har deg kjær. Ja, jeg aldri kan glemme, nei, den tid som har gått. For minner der hjemme, ja, i stort og i smått. For om jeg kunne leve, ja, mitt liv om igjen. For da skulle jeg gitt det, ja, til Jesus, min venn. For da skulle jeg gitt det, ja, til Jesus, min venn. Vi leser ifra Bibelen et avsnitt i det 15. kapittel i 1. Korinterbrev. Det er Paulus som der argumenterer i forhold til de dødes oppstandelse. Og han sier i det 16. vers, for dersom de døde ikke oppstår, da er heller ikke Kristus oppstått. En veldig logisk og tankevekkende opplysning. Og den er selvfølgelig riktig. Og da fortsetter han i det 17. vers og sier, men er ikke Kristus oppstått, da har dere en unyttig tro, og da er dere ennå i deres synder. Og det blir mer negativt, for i det 18. vers sier han, da er også de fortapt som er sovnet inn i Kristus. Og fortsetter i det 19. vers, har vi bare i dette liv satt vårt håp til Kristus, da er vi de ynkverdigste av alle mennesker. Så hadde det stoppet der, så hadde det vært og ville være håpløst. Vi ville hørt til, vi som tror på Jesus og tror på hans oppstandelse, vi ville vært de ynkverdigste av alle mennesker. Men så kommer seiersropet, så kommer gledesropet, og så utbryter Paulus i det 20. vers, men nå er Kristus oppstått fra de døde, og er blitt førstegrøden av dem som er sovnet inn. Og dette er det fantastiske, flotte verset som står i dette kapitlet. Og jeg siterer det første om igjen. Men nå er Kristus oppstått fra de døde. Han brøt dødens lenker. Og ved at han sto opp fra de døde, sier Romerbrevets første kapittel, så beviste han at han er Guds sønn. De første som kom til graven, de kom til graven for å finne ham død. Men hva møter de? De møter to engler. Og de får beretningen om at han er ikke her. Han er oppstått.
Jesus var blant de døde da han døde på Golgata kors, men han sto opp for å leve for oss som mennesker. Han for opp til himmelen, det er en annen beretning, men så sier Hebreerbrevets forfatter at han lever for å gå i forbønn for oss. Han har altså en ypperlig oppgave som ypperste prest i himmelen. Han lever for å gå i forbønn for oss. Og vi er ikke blant de ynkverdigste av alle mennesker. Vi som tror på Jesus Kristus og har opplevd første påskedags under, vi er i seiersrekken. Vi er blant dem som kan takke Gud for at Jesus døde for oss, og at Jesus oppsto for oss. Jeg har vært i Gordens Golgata i Israel, i Jerusalem. Og jeg har vært inne i graven som de regnet med at han lå i. Og jeg har sett at graven er tom. Så jeg valfarter ikke til en grav hvor det ligger et legeme. Vi som kristne har ikke et slikt sted, men vi har et sted med en tom grav, fordi nå er Kristus oppstått fra de døde. Så også denne første påskedag i 2020, så får vi lov til å oppleve i våre hjerter, i våre sinn, i våre tanker, at Jesus lever. En sanger sier, man sier jeg drømmer, men nei, det er Jesus. Det var Gipsy Smith som skrev den sangen. Og så sier han i koret at han er så sikker, og hvorfor? Jo, fordi han lever i mitt hjerte. Og la det bli din visshet, du som ser på og lytter til i dag. La det være din bekjennelse og din tro. Han lever, og han lever hos deg og i deg. Gud velsigne deg. Jesus lever, han er oppstanden, og vi kan si ja, sannelig, han er oppstanden. Amen. When I see the sunrise in the morning, when I feel the wind blow across my face, when I hear the sound of children praying, I know it's all part of God's amazing grace. And I believe there's a place called heaven. And I believe in a place called Calvary. And I believe in a man whose name is Jesus. And I believe that he gave his life for me. And I was there the day my mom went to heaven. I hold her hands when she closed her eyes. And I felt the power of 10,000 angels take her soul away to be crowned at Jesus' feet. And I believe
There's a place called heaven, and I believe in a place called Calvary, and I believe in a man whose name is Jesus, and I believe that he gave his life for me. And I believe that he gave his life for me. Ja, da sier vi takk for oss for i kveld, og vi ønsker deg en riktig god påskedag, også andre påskedag, og håper den blir fin for deg. Så Gud velsigne deg hjertelig. Så deler vi Herrens velsignelse sammen. Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og Den hellige ånds samfunn være med dere alle. Amen. Ja, vi, hvem venn vi har i Jesus. Ja, alt han vet og alt formår. Ja, tyngste byrde han oss letter. Ja, nå til ham i bønn vi går. Ja, ofte blir vår fred forstyrret. Ja, sorg og uro blir vår lønn. Ja, når vi ikke stadig bringer. Ja, alle ting til Gud i bønn. Ja, blir du fristet eller prøvet? Ja, synes livets kamp det hår. Nei, aldri skal du miste motet. Ja, nå i bønn til Gud du